Da er vi fremme ved del 10 av denne serien om Oscarsborg og 9. april. Og i dag så er vi på Hallangen, litt nord for Oscarsborg. Men før jeg kommer ut på hva som skjedde her, tenkte jeg å ta opp et par ting fra tidligere episoder. Et spørsmål vi ofte får på omvisning på Oscarsborg, det er: kjente ikke tyskerne til torpedobatteriet ettersom de gikk inn her? Og ofte når jeg begynte som guide, så sa jeg at nei, det gjorde de sannsynligvis ikke, men etter hvert så har vi funnet dokumentasjon på at jo, de kjente til torpedobatteri. Vi vet at det var et møte mellom tysk etterretning og Oberst Burschenhagen, som var stabssjef i operasjon Weserübung i tidlige aprildager i Berlin, hvor de diskuterte torpedobatteri. Men ut fra måten de diskuterte det på, så virket det som de var litt i tvil om dette var en mer museal sak enn faktisk et stridsmiddel. Vi vet også at dette ble diskutert i det møte som jeg fortalte om i Kiel med denne etterretningsmannen og sannsynligvis staben til Comets og Voldag, og hvor da skipsadjutanten løytnant Freiburg også var til stede. Da nevnte de dette med det kontrollerbare minefeltet, men også torpedobatteri. Så grunnen for ikke å bruke disse sperrbrekkene var altså at de ville oppføre seg det samme med torpedobatteri, ikke fyre på sperrbrekkene, vente til de etterfølgende fartøyene kom. Og vi vet også en tredje grunn til at vi mener at de visste om det. Det var at rett etter angrepet og i det de skulle overgi seg, så fant daværende Fenrik Lien, han fant en pakke på nede ved Kalkmølla ved Østre Strandbatteri. Og der i denne pakken så lå det geheime papirer, altså hemmelige papirer som har flyttet i land fra Blücher. Og disse fikk jo da Oberst Eriksen se, og han bemerket at det var en god del feil i de etterretningsrapportene som lå der. Flere av batteriene var feil beskrevet av batteriene til Oscarsborg, og torpedobatteriet var feil plassert. Så altså visste de om torpedobatteriet, men de visste muligens ikke nøyaktig hvor det lå. En annen ting som jeg også kan nevne, det er at det ble også sagt at i tillegg til Blücher så senket de Brummer. Brummer var jo da et artilleriskolefartøy på rundt 3000 tonn, og ifølge tyske kilder så var det ikke i denne kampskipsgruppe 5. Vi vet ikke helt hva Brummer gjorde inntil det den 14. april ble torpedert i Kattegat. Så den var altså ikke i Oslofjorden, sannsynligvis sammen med denne kampskipsgruppe 5. Så hvorfor da både kaptein Enger, Eriksen og flere andre hevdet at de hadde senket Brummer til langt ut på 50-tallet, det er og blir et mysterium, så der kunne vi gjerne fått mer informasjon hvis noen sitter med det. Det kan jo selvfølgelig være at når de så brannen fra denne Sørland, som sto i brannen utenfor Skipelle, så kan de ha trodd at dette var et annet tysk fartøy som var truffet, og gjettet at det var Brummer, men Brummer var ca. 30 ganger større enn Sørland, så det er ikke noe man tar så veldig lett feil av. Ja, da er vi her på stranda i Hallangen. Bak meg her så ligger askholmene. Tre holmer, og på de holmene så var det altså mange av mannskapene som kom seg opp. Vi vet at fartøyet Blücher, det kom da her på sydsiden av askholmene, så ankret kapteinen. Og når han da ankret, så seig jo fartøyet helt rundt. Han hadde nok et håp om at akrenen skulle sette seg fast på askholmen, slik at de bare kunne gå i land. Men det gjorde den ikke. Den glapp over der, slik at den ble liggende litt til siden. Dermed så ble det ca. ettersom de beskrev det, ca. 200 meter fra fartøyet og ut til askholmene, og ca. 300 meter hit inn til land. Ikke veldig langt, men når det er 2 grader i vannet, så kan det virke ganske langt, og særlig ettersom mange ombord ikke kunne svømme. Vi har ganske mange beskrivelser av dette, både fra de marineoffiserene jeg har nevnt tidligere, men også fra en del hæroffiserer. De skrev også sine rapporter, og de er jo ikke interessante egentlig før etter torpederingen, for de var stort sett under dekk, og så fikk de se hva som skjedde etter torpederingen, og i selve fasen hvor de måtte gå i sjøen for å komme i land. Vi har også et eget sett rapporter, for det virker som denne Burschenhagen, altså stabssjefen til Weserübung, han hadde 12 stabsoffiserer ombord her i en gruppe, og han ga ordre til at de skulle skrive en rapport. Denne ordren har vi, og de rapportene har vi. Men det virker mellom linjene der som Burschenhagen mente at det var noe kritikkverdig på måten marinen håndterte det på. Og
og det ligger mellom linjene en del andre steder også, at det var en del kritikk fra hersiden, at dette kunne vært håndtert bedre, og at det ikke hadde behøvd å være så store tap. Men vi vet ikke hva Borsenhagen gjorde videre med rapporten sin. Det var neppe tiden å komme med kritikk av andre tyske våpengrenene, og han hadde med nok å gjøre også med felttoget i Norge. Så vi vet ikke om den gikk videre, eller om den bare blir liggende i skuffen til Borsenhagen, men vi har det i alle fall nå. Og den ene av disse Borsenhagens offiserer var rittmester Görtz. Rittmester Görtz, han klarte å padle seg i land og kom i land på den sannsynligvis den nordre av disse holmene der. Og på den holmen forteller han at det var en liten hytte. Han hadde da fått de sårede inn i den hytta, og til sammen så talte han opp, han hadde 228 mann der ute. Han fortalte altså at han visste at major von Necker, han hadde da kommet i land med sine folk på den søndre, de to holmene som henger litt sammen der, den søndre holmen, og der hadde han 300-400 mann. Så altså totalt så var det mellom 600-700 mann her ute på holmene, og sannsynligvis nærmere 1000 mann her inne. De var da, det var sånn at det var enklere å svømme inn til land fra forskipet, og det var enklere å svømme inn til Askholmen fra akterskipet. Og skipet var delt i to. Skipet var delt i to på grunn av brannen som startet i hangaren. Den hadde utviklet seg slik at det var umulig å passere mellom de to halvdelene på skipet. Mesteparten av redningsmaterialet var også ødelagt. Det var bare én livbåt som virket. Den brukte de for å ta de sårede inn her. Den gikk frem og tilbake og fraktet sårede. Ellers så hadde de disse rettungsinseln, som de kalte det, altså redningsøyer eller redningsflåter. Men mange av hærpersonellet misforstod de, for de måtte ligge 2-3 minutter i vannet før de blåste seg fullstendig opp. Så mange hærsoldater som bare kastet seg opp i dem før de var blåst skikkelig opp, og flere av disse som også druknet. Vi vet også at mange av marinepersonellet de ga redningsvestene sine til hærsoldatene, fordi at de fleste marinepersonellet kunne svømme. Det var mange fra hæren som ikke kunne. Og det var ganske dramatiske scener, for det var ikke nok redningsvester. Man hadde ombord gummiredningsvester til alle marinepersonell som var under dekk, og så hadde man kapokvester til de som var over dekk. Disse kapokvestene de var bundet fast langs rekka på fartøyet, og der hadde de jo brent, så mange av disse kapokvestene var ødelagt og brent i stykker. Så det var alt for få vester i forhold til antall mannskaper. Og det som Görtz var kritisk mot, og som alle disse rapportene til Borsenhagen viser kritikk mot, det var at det hadde ikke vært noen livbåtøvelser på forhånd. Det var ingen som hadde instruert disse soldatene om hvordan de skulle oppføre seg, og hvilke redningsmateriell de skulle bruke, og hvor de kunne finne livvester. Det hadde de ikke gjort noe med. Så det var tydelig at det lå en kritikk der, men jeg vet ikke om den kritikken noensinne ble løftet fra Borsenhagen. Görtz han forteller jo da at når han lå der ute, så han at disse von Neckers folk, som da lå på søndredelen, de ble fraktet inn her til land. Og så etter hvert så kom det jo sånn at det kom norske soldater her, gardesoldater, det var et gardekompani som ble avdelt her. Han nektet sine folk å gå i land, for han ville ikke at de skulle bli tatt krigsfanger. Og senere kom det også en båt, som han fortalte, med en offiser og 6 soldater. Det er litt interessant, det er flere tyskere som forteller om den båten med norsk offiser og 6 soldater. For jeg kan ikke finne noen norske kilder, så det har vært veldig interessant hvis noen sitter med informasjon om det. Og det Görtz så sier det var at denne båten fyltes da med skibruddene, og så gikk de nordover til Oslo, sa han. Det var det sannsynligvis ikke, det ville vært for langt. Noen tyskere sier at de ble tatt til Fagerstrand, og noen sier at de ble tatt til en kleine Dorf, altså en liten landsby. Så jeg antar at de ble tatt inn til Fagerstrand. Dette vet vi heller ikke noen fra norske kilder, så det har også vært interessant å vise litt mer om disse tyskerne som ble tatt inn til Fagerstrand, og hvor mange det eventuelt var. Men til slutt så var det altså mer eller mindre tomt på den sydlige øya, mens når denne norske offiseren kom bort til den nordlige øya, hvor rittmester Görtz lå med sine menn, så ba han mennene om å skjule seg, mens han kom fram med pistolen i hånd og truet den norske sjefen og sa at han nektet å komme ombord. På det tidspunktet så brydde tydeligvis ikke norske soldatene seg mye om det, så de bare forlot han der. Og de ble der til den natta, og i løpet av natta til 10. april, så kom da en røymbåt, altså en minesveiper, og en av torpedojagerne, Møve, de kom inn her og plukket opp disse tyske soldatene, de 228 tyske soldatene, på
den nordre holmen og tok de tilbake ombord på krysseren Emden. Så disse 228 ble altså aldri tatt til fange av nordmennene. Da er vi fortsatt på Hallangen, og her så, etter at disse soldatene hadde kommet seg opp på holmene og inn her til land, så var det også mange som ikke klarte å komme seg i land, det var mange som druknet. Og noen forteller at det var flere som druknet med redningsvest enn uten, for at de som hadde redningsvest brukte så lang tid å komme inn at de faktisk frøs i hjel. Mens de som ikke hadde redningsvest, de var jo naturlig nok ganske raske med å komme seg inn. Etter hvert så gikk Blücher helt rundt og fikk da bunnen i været, og man kunne da se folk som beveget seg opp på kjølen, som gikk langs kjølen. Og så begynte baugen å gå nedover, og akterstevnen sto igjen, og helt til slutt så var det bare akterstevnen de sto. Og da var det også, de kunne se, og da var det også bare en mann som sto opp på akterstevnen, og mange forteller at han gjorde Hitler-hilsen i det fartøyet gikk ned. Og det var da de startet å synge nasjonalsangen her, det vet vi, det er det ganske mange som forteller. Og kanskje bar det så langt som tilbake til Oscarsborg, og kanskje var det noen som blandet det opp med at det kanskje skjedde når fartøyet passerte Oscarsborg. Men det skjedde i alle fall når den var her. Den gikk så rett ned, og noen sa at fartøyet brakk, men det er det ingen tegn til når vi ser det på sonarbilder, så ligger den et stykke, men vi ser at det er tendenser til at den begynner å brekke på midten. Vi hadde jo denne rittmester Gørtz, som jeg fortalte om, som ble liggende der på Søndreholme. Det var en haltmann, en kaptein Bøse. Han var med Majonekker blant de som var på den Søndre Holmen. Så han kom da også etter hvert hit inn, og han var en del av general Engelbrekt sin stab. Han forteller at når vi var ferdige med å frakte inn sårede, så ville general Engelbrekt ta denne båten, denne ene båten de hadde, og så ville han prøve å komme seg til Drøbak for å prøve å komme i kontakt med landgangsstyrkene til Lützow. Han lurte da på om kanskje Lützow hadde landsatt sine styrker i Drøbak-området, hvilket de ikke hadde. De var jo da i ferd med å landsette dem i Son-området. Og han satte da ut med det han fant. Det var en maskingeværmann, det var en som hadde holdt maskingeværet sitt uten ammunisjon. Og så var det en som hadde et gevær med litt ammunisjon. Og så hadde han en 2-3 offiserer med seg som han tok med da videre sydover. Etter hvert som de nærmet seg Oscarsborg, så merket de jo disse flyangrepene, og det begynte å bli ganske heftig med både flyangrep og ild fra luftvernet. Og når de kom enda nærmere, så merket de faktisk skytingen fra Lützow, så da vet vi at dette må ha vært rundt klokka 13 på dagen. Og noen av de nedslagene kom da ubehagelig nær, og Engelbrekt besluttet da at de skulle gå inn til land. Hvor det skjedde, det vet jeg ikke, men det beskriver det som det lå noen sommerhøyser der, altså sommerhus eller hytter. Så det hadde også vært interessant å vise noe mer om hvor disse tyskerne kom inn og hvilke hytter de brukte til ly der nede. I alle fall så fikk da Bøse, han fikk i oppdrag å hente flere av Engelbrekts soldater bort til denne gruppen med hytter eller sommerhus, som sannsynligvis må ha ligget nesten helt syd på Hallangen, vil jeg anta ut fra beskrivelsen. Altså 3-4 kilometer nord for Drøbak. Så denne gruppen til general Engelbrekt, som da var litt syd, lenger syd på Hallangen sannsynligvis, ble da etter hvert opp igjen 100 mann, etter hvert som Bøse tok da særlig en del av de sårede dit ned, så de kunne komme inn i disse hyttene. Deretter så, den siste gangen han kom dit bort, så var det norske soldater der. Og da ble de beordret til å gå opp til Søndre Hallangen gård. Og som han beskriver, så tok det cirka en halv time, og det var mye oppoverbakke for å komme dit. Så det kan kanskje gi en indikasjon om hvor de i utgangspunktet var hen. Og etter hvert så ble det jo nærmere 1000 soldater, eller 1000 mannskaper og soldater av tyskerne, som ble samlet der oppe ved Hallangen gård av dette norske gardekompani. De forteller at norske gardistene behandlet dem på en veldig pen måte, men vi vet ikke så veldig mye mer om det. Vi vet det ble installert i låven i uthusene, og de fikk bruke første etasjen på våningshuset til sårede. Så vet vi at Engelbrekt stadig prøvde å få denne sjefen for gardekompaniet til å få transport derfra. Det fikk han til slutt, så kom han gjennom, for da var det 2 busser der, og dette brukte gardekompaniet selv til å forlate stedet, for de dro da, de hadde fått ordre om å delta i kampene i Lillehammer-området. De brukte disse bussene inn til Oslo, og det kompanisjefen lovte, det var å sende bussene tilbake etter general Engelbrekt. Og det gjorde han visst nok, slik at ifølge Bøses forklaring, vi har ikke hørt noe om det fra norske kilder,
Og da tok de disse bussene inn til Oslo, og Engelbrekt kunne da opprette kontakt med en del av soldatene som var kommet inn fra Son inne i Oslo. De andre soldatene og mannskapene ble nok liggende på denne gården mye lenger, for hvis vi ser beretningen til Fritz Limbach, denne signalgasten, så sier ikke han om noen busser som gikk klokken 22, men han sier at de lå og frøs i låven, de lå tett som sild i tønne, og etter hvert så på dagen neste dag, så var det kommet busser som kunne hente dem, ta dem inn til en visst nok en pikeskole i Oslo, hvor de ble innlosjert og fikk tørt tøy endelig. Det var da sannsynligvis busser som ble skaffet av den tyske ambassaden i Oslo. Krysseren Blücher, den ligger jo fortsatt på bunnen her ute ved Hallangen i Oslofjorden, på 60-90 meters dyp. I 2014 så ble det gjort til en krigskirkegård, slik at det nå ikke er lov å dykke eller nærme seg den på noen måte. I de første årene etter krigen så var det et problem at det lakk olje. Det lakk nærmere 50 liter olje om dagen opp fra dette vraket, og det måtte man gjøre noe med. Men det varte helt til 1994 før de endelig fikk tømt vraket. Det krevde jo også litt spesiell teknologi for å gjøre det. Men de fikk da tømt ca. 133 av de 180 tankene ombord. Så noe olje er det nok igjen, men dette er jo ekstremt små tanker med. Og det interessante var at den oljen de fikk opp i 1994, den kunne de faktisk selge på markedet og bruke. Og vi vet blant annet at kysten som går her i Oslofjorden, den brukte noe av den oljen som var fra Blücher.